Jeg har alltid vært veldig svak for det stykket, Cyrano de Bergerac, fordi at det handler om en underdog på en eller annen måte, men en veldig sterk underdog. Han er helt åpenbart en mobbeoffer, og så har han denne hemmelige kjærligheten. Cyrano er svært forelsket i sin kusine, Roxanne. Som er ung og vakker, og som i likhet med de fleste unge, vakre mennesker, så ser hun på det ytre. Roxanne er veldig forelsket i Christian. Christian er en formelt type. Han er bare dead gorgeous, beautiful, men dum som et brød. Men Cyrano, han kan skrive, han kan snakke, han kan deklamere vakre dikt som gjør at jentene blir både varme og våte, tror jeg. Christian er veldig dårlig med ord, og det trekker jo litt ned, men det er her Cyrano kommer inn. Så han skriver brev til Roxanne, som jeg, Roxanne, tror er fra Christian. Så jeg blir jo mer og mer forelsket i, men er jeg forelsket i brevene eller i Christian? Dette stykket inneholder jo på mange måter så mange elementer fra det klassiske teateret og det klassiske dramaet. Den har elementer av forviklingskomedien, den har elementer av de store romantiske dramaene. Samtidig som tematikken er så allmenngyldig og veldig lett å få øye på. Altså dette med at den ytre skjønnhet ikke alltid avspeiler den indre, og at utseende kan stå i veien for deg på en måte, som en uhyre aktuell problemstilling, og som er så hjerteskjærende i sin sannhet. Antageligvis både på 1700-tallet og ikke minst i dag.